Alright, så heter folkens og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er jeg tilbake med en helt ny video med Bedwars på Gomme HD. Dere har etterlengta det og spurt som bare det i kommentarfeltet. Så vet du hva? Vi skal spille Bedwars i dag, altså. Det skal vi så absolutt gjøre. Som sagt, vi er inne på Gomme HD. Vi skal joine en game her nå. Det er veldig sent på kvelden i alle fall, så jeg vet ikke om hva slags muligheter det er å finne en Bedwars lobby på. Skal vi se, vi joiner bare den her, vi joiner bare midt inn i game, så starter vi her om 10 sekunder. Mitt nickname akkurat nå, det er Gnoma97. Så da er vi nikka, eller da er vi liksom hidden under det navnet. Vi er altså skjult under det navnet da, helt kjatt. Skal vi se her nå, det er den mappen her, vet du, det er mappen her. Ok, stille, stille, stille. Hei sammen, vi er sammen med Stexter. Det er da lagkammeraten vår. Yo, what's up man? What's up? Skal vi se her nå, vi får tak og sånn, det er bronsje, tenker vi først skal gjøre, og så skal vi ta, og så skal vi se her, skri jeg noe ting på tysk, jeg vet ikke hva det betyr, jeg vet ingen mer ting hva det betyr, så jeg tenker det egentlig at kommunikasjon er den viktigste tingen som vi kan gjøre. Kommunikasjon, det er det jeg tror som er viktigst, rett og slett. Vi skal få på oss noe gear her, vi skal være til og med så, oi, ok, han datt navn, ok, not navn. Ok, men så at han kom seg i alle fall hit. Så vi skal ta oss og fullføre det med å komme oss bortover til Irone, siden han har kommet seg til midten her nå. Da skal vi komme oss i alle fall til Irone mens vi kan det og har muligheten til det. Jeg tror ikke det er så veldig mye hast for å rush til midten akkurat nå. Selvfølgelig er det veldig, veldig bra at vi skal selvfølgelig få dere gullet da. Det er sånn, selvfølgelig en ting vi kunne gjort, men jeg tenker egentlig å ha et bra armor og altså ting så du kan forberede oss ganske bra. Det tror jeg er ganske viktig, i hvert fall i starten her nå. Så da skal jeg kjøpe en daskepinje, så skal jeg kjøpe en wooden pickaxe. Det er veldig viktig at vi har med oss en del mat da, når det er sagt. Og så en del blokk, så det tror jeg er ganske viktig også. Nå har vi også kommet oss nesten til midten. Jeg er veldig gira på å komme til Irone, spør du meg. Det er veldig viktig i alle fall for min del. Jeg vet ikke hva den andre teammateen min tenker om det. Kanskje han lar det være, men i alle fall, jeg er gira på å komme til Irone, sånn at jeg kan få bruk for det. Så kan vi heller komme oss til midten med sverd og chestplate og hele pakka. Altså, full pakke. Så det er jo dritstillig, jeg skal se. Vi mangler egentlig bare en Irone, så kunne vi fått et så kunne vi ha fått altså den beste chestplaten og den beste sverdet som vi kan få ut av gull. Nå brukte de her også. Nå kan han få de tre grønne ironene som ligger der, så legger jeg bare til den der. Nå ser jeg at de bygger seg over her, og de har allerede fått tak i seg sverd. Ok, da må vi bare le med det. Vi har en e-blok. Skal se. Jeg skulle egentlig hjelpe deg, noen kompis, men jeg tror han der hadde det beste sverdet. Ja, jeg tror det. Lysis. Ok, du har dessverre ingen sjanse mot meg, siden jeg har et sverd. Det er ikke du. Den bygger seg mot Iron nå. Jeg lurer på om vi egentlig bare skal rett og slett bare rushe. Bare rett og slett rushe. Skal vi se her nå. Oi, shit, jeg er på datt ut da. Oi, nei, søren. Det var nærme. Der vet du. Yo, Mr. Survival guy. Mr. Survival, I'm sorry. I'm sorry. Skal vi se her nå. Nå har vi 5 gull allerede. Det er nok til å lage som bue. Vi skal være så sneaky vi at vi tar oss og kommer oss hit. Skal vi se, hva har du lyst til å gjøre nå? Du har lyst bare å være her. Skal vi se, du klarte nesten å nei, så kom blå! Hvorfor kom blå? Hvorfor kom du blå? Hvorfor kom blå? Nei, hvorfor kan ikke? Herregud, men vi tok i alle fall sangene mørs da. Det er jo kult. Det er jo bra. Det er jo ganske bra at vi tok sangene mørs. Det er veldig fint. Det er veldig bra. Skal vi se, jeg har noen med pass på sammen med dem ikke kommer til basen vår. Yes. Det kan bli veldig katastrofalt hvis de gjør det. Jeg ser at det var en fyr som var gearet der, så jeg tror kanskje det som vi kan gjøre nå er å selv gear oss opp. Sånn at de ikke kan ta tingene våre, så vi bare holder et lite øye egentlig med dem som kommer nå. Tror kanskje de kommer her nå, det så ut som han gjorde. Føler jeg egentlig at de må virkelig kjappe meg, så de ikke klarer virkelig å ta meg. Herregud, han står bare der midten der på farmet. Superskummelt, vet du, superskummelt. Ok, sånn. Trenger litt mer armor, trenger litt mer av vandringer nå. Skal vi se, 1, 2 og 3. Sånn, tusen takk for bronsjen her. Jeg tror han teammateen min egentlig bare går og rusher, rett og slett. Ja, men det funker det også. Det funker det også, så lenge vi vinner, så er jeg fornøyd. Vi har i alle fall en god del ting her. Jeg skal kjøpe meg en daskepinn her, som jeg er så veldig glad i. Det er knyppel, eller det er daskepinn.
Sånn, og så skal jeg komme til midten, vet du. Nå ser jeg om luringen her står. Så ser jeg bare at han luringen kommer seg av, og smyger seg litt fra bortover. Han har bue, vet du. Han har en bue. Vær så snill, skyt den ut da. Vær så snill. Please. Vær så snill da. Skyt den ut. Få den ut. Ok, klarer du å ta den? Jeg har i alle fall litt kapasitet til å komme. Skal vi prøve? Ok, du bare feger rett ut. Ok, det går helt fint. Jeg skal ta oss og kollekte litt gull her, da. Så skal jeg ta oss og få tak i meg en arrow selv. Ser nå. Åh, var den til? Nei, det var ikke den til. Ok, herlig. Herlig, herlig. Hvor han blåen da? Hvor eneste blåen med... Ok, jeg tror kanskje stekste i retten. Herlig. Da det bare oss mot dem. Åh, herregud, det her tror jeg kan bli veldig spennende også. Det her tror jeg kan bli superspennende. Skal vi se her nå. Ta vi frem det her. En bue, eller en pilobue, er vel egentlig ganske lurt. Ta også gear det opp, du kompis. Ta også gear det opp. Så vi ser nå. Skal vi se her nå. Ta også gear det opp, du. Traff vi han nå. Herlig. Herlig. Du skal, kompis, du som er der, du skal ikke få lov til å gear det opp. Du skal ikke få lov til å gear det opp. Beklager. Du skal ikke få lov til det, ass. Beklager. Skal vi se. Du, hva er det en rar måte å gå på, du? Har du? Altså, den som kjente gjør, kjente å skyte på deg, egentlig. Til jeg helt å ta deg. Det gjorde jeg med en gang, og herlig. Herlig, herlig, herlig. En ting jeg tror jeg må øve litt mer på, det tror jeg virkelig det er bua, altså. For jeg føler ikke at den sitter 100%, men det må jeg virkelig sørge for at den gjør. Så den brystene står nå for å rushe, da. Skal vi se her nå. Altså, det er ikke noe vits engang å prøve seg, for jeg skyter bare ned. Jeg skyter bare ned. Sånn, vet du. Herlig. Herlig, herlig, herlig. Sånn. Oi, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Herlig, herlig, herlig. Ok, du går bare. Du går. Åh, steke. Åh, Jesus. Jesus, ok. Stexter tok igjen. Herlig. Og vinner vi. Vi vant. Herregud, Stexters. Stexter er dritgod. GG. Well played. Det må jeg virkelig si. Woo! Det gamen her var virkelig intens. Den her gamen var virkelig bra. Det her er artig, altså. Det her er dritartig. Det er så bra. Det er så artig virkelig når vi har... Teamwork. Jeg vet ikke om han så det at jeg hadde et annet nickname. Jeg vet ikke om han så det. Men i hvert fall, det er det her som er superartig. Det er det her som er liksom... Det her som er artig å spille Bedwars, altså. Det er virkelig artig å spille Bedwars når... du har en teammate som kan det skikkelig godt og er skikkelig god og... Vet det kan gjøre, rett og slett. Bort mot meg, så har det ingen annen som bruker jeg driver på meg, egentlig. Jeg bare har det artig, egentlig. Skal vi se, har han Whiteness og parkour og greier bort på her en plass? Jeg synes det var at de i alle fall hadde en parkour og lignende bort her. Men uansett, samme det. Vet du, det her var en virkelig bra match. Og jeg må si tusen hjertelig takk for at akkurat du så på videoen her. Du får ta og trykke en tommel opp toppen. Det finner under videoen. Du får ta og også legge en kommentar om hva du synes. Har du lyst på litt lengre bedre? Hva har du lyst på? Gjerne kommenter det. Jeg setter utrolig så pris på hva du kommenterer. Og jeg faktisk er en YouTuber som hører faktisk på hva du kommenterer. Unntatt sånn det. Det er litt sånn rare spill dere kommenterer. Men uansett, kommenter alt hva dere egentlig har lyst på. Så får vi se hva som jeg gjør. Så skal vi se hva jeg gjør. Så da får jeg håpe du har en riktig, riktig, riktig god søndag videre inn i 2016. Jeg håper det er 2015 her, men jeg mener 2016. Så får du ta også ha en riktig god dag videre. Og så snart begynner skolen på igjen. Det er litt sånn... Hvorfor gjør den det? Men uansett, ta så klikk på den abonner-knappen, så får du lov til å bli beskyttet av når du vinner. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra. Altså, jeg har ingen ansvar på hvordan jeg skal ha inn, men jeg bare... Jeg skjønner. Forstod ikke jeg.